senza mani. Guten Morgen. Guten Morgen. Altså, den siste vloggen jeg la ut, fy faen, jeg koset meg så jævlig å redigere på den, selv om det var masse gamle klipp, og jeg pleier egentlig ikke å like å redigere på gamle klipp. Men jeg koset meg skikkelig, og det er så lenge siden jeg vlogget, så vi bare må bare komme inn i rutinen igjen med det, fordi altså, nå kommer snart desember, og jeg vil få ut masse vlogs i desember og kalle det vlogmas, bare at det ikke blir vlogger hver eneste dag, men det blir på en måte en julekalender. Så, vi skal starte dagen, nå er klokka snart 9. Jeg ligger i senga i en time, nesten, sånn halvtime, tre kvarter. Fordi at jeg bare orker ikke å stå opp, det er mørketid om dagen, det er mørkt og grått, og det er vanskelig. Så, jeg har to pakker som jeg fikk på dørmatta mi, så jeg tenkte vi kan åpne de sammen. Den ene er fra Antonsport, og den andre er fra Vita. Fra Vita så bestilte jeg den her, fra Glød, fordi at jeg elsker den sprayen der til ansiktet. Altså det er som en slags tan rebel, bare litt annerledes. Det er bare en spray som du bare, ikke sant? En spray. Åh, spray tan på en måte. Og den tan rebel proen jeg har, den er uavlagt, får den ikke til å funke. Det er jævlig kjipt, men ja, ja, sånn skjer. Og den der lille, den bare, den har jeg gitt opp, for den blir så støgg nå. Den jeg liker best å bruke nå er Glød. Så jeg bestilte den pakka for at den sprayen var utsolgt. Så er det Antonsport. Det er en lue fra Architectry. Jeg vet ikke hvordan man sier det, ja. Den ser bare sånn ut, og det er den der bird lua. Det er et fuglesjelett, eller et eller annet her. Jeg liker, jeg ville egentlig også ha denne skrift, men jeg tror jeg bare bestiller den litt senere. For jeg vet ikke helt hvilken farge jeg vil ha enda, fordi Linus har den som er grønn, jeg vil ikke herme dere av. Den var dritkul. Altså, jeg vet ikke, jeg bare, først synes jeg det så ut som sånne der luer som mamma brukte, liksom, sånne der bergansluer og, men nå synes jeg det er fett, og de er utsolgt overalt, så, yes, men nå skal jeg lage meg frokost. Som jeg gleder meg til å ta selvbryning etterpå. Nå er det fredag! Det er helg! Planen for i dag er å få dusje, blant annet vaske leiligheten. Jeg må være hjemme til, jeg får ikke trent i dag. Eller jeg rekker ikke det, fordi at nå kommer det sånne brandfolk innom for å sjekke noe brandalarm og litt sånn forskjellig. Så jeg tar selvbruning i kveld og føler meg fresh. Neida, i dag så er det helg, så da blir det helg. Så, jeg har fått en pakke i posten i postkassa mi, og det her er noe jeg jeg kjøpte fra Finn. Det var veldig digg at den kom i postkassa mi, ikke på postkontoret. Og jeg følte det med lader. Åja, herregud. Så kjekt. Han skrev at jeg ikke følte med lader, men det gjorde jo det. Det er jo bare ledningen som ikke følte med. Ja, men åh, så koselig fått med meg en liten sånn her. Jeg hadde dette digitalkamera. Åh, fy faen. Nostalgi. Jeg tror det var dette digitalkameraet jeg hadde når jeg var, altså det første digitalkameraet jeg fikk noen gang. Jeg tror det var det her. Det ligner i så fall veldig. Har jeg nå da kjøpt det her på Finn til 400 kroner. Nei, følte det også med 8. Nei, følte med et minnekort og alt. Herregud, så mye greier da. Er det noen bilder på den? Åh, den lyden! Den jævla lyden! Ingen bilder, faen. Veldig basic. Digitalkamera, og bildene blir sånn her, hvis dere ser det da. De blir veldig sånn, eller ikke 2000, det blir sånn 2010. Med litt sånn der, hva heter det, vinglet, eller sånn. Altså, jeg har gjort det beste kuppet jeg har gjort noen gang. Fordi, ah, det her er så fint å bare ha med seg på ting, ta bilder, altså, være litt mer sånn inspo. Ta litt sånn koselige bilder, og så kan man også overføre de til altså PC-en og til kamera, nei, til telefon og alt sånt der, ikke sant? Og jeg har, altså jeg har letet så lenge nå etter akkurat det her IUX-kamera. Så ja, nå skal jeg egentlig vaske, for jeg skal gå en tur klokka 5 om 3 timer. Det er mandag, og herregud. Nå har jeg bestemt meg for at jeg skal ta en pause fra alkohol på en stund. I hvert fall på å dra ut, for jeg synes ikke byen er noe gøy. Og egentlig nå, siden jeg var ute, så var det egentlig ganske kjedelig. Så det var litt synd, for det var jo nå på lørdag når det var Halloween-feiring. Men jeg bare synes det var kjedelig, ja. Det smakte ikke noe godt å være ute. Det var bare litt sånn,
VM-følelse. Og da tenker jeg, da er det ganske lurt at jeg tar en pause fra det. Og så, nå er jeg så sliten. Dette er liksom mandag. Faen. Nå er det mandagen etter helga. Jeg har fortsatt øl i hele håret. Det var helt jævlig. Dette har vært den jævligste natta på lenge. Går det fint. I morgen skal jeg til terapeuten min. Så jeg tenker at i dag så må jeg egentlig bare få gjort det jeg må gjøre. Økonomi, eller regnskap, og redigere podd-episoden som jeg spilte inn i går. Åh, dette er ikke en bra dag, altså. Åh, ja, jeg skal få gjort det jeg må få gjøre i dag. Og så etter det så skal jeg bare ha det helt fucking tranquilo, altså. Bare ta vare på meg selv i dag, fordi å lage god middag og sånt. Fordi at jeg bare kjenner at i dag så funker jeg ikke. Men jeg skal få lage eller redigere podcast-episodene og bli ferdig med det. Hei. Heisan, folkens, og god tirsdag. Og jeg skal, altså klokka er nå 10:30, og jeg skal faktisk trene med noen jeg ikke har møtt før i dag. Så jeg skal bare sminke meg litt nå, siden jeg har ganske god tid, og jeg har spist frokost, jeg har sett på Ex on the Beach, Jesus Christ. Jeg er party der om dagen, og så har jeg fått gjort klar flyfila-episoden på YouTube. Nå tenkte jeg bare å gjøre hudsminke, fordi jeg tok vippeløft og brynsløft i går hos Brow Rehab, som vanlig. Annonse går til Mia Kvist. Altså, fy faen. Jeg har aldri vært så fornøyd med brynene og vippene mine etter at jeg begynte hos Brow Rehab. Liksom, jeg har tatt Total Lift, som innebærer brynslaminering pluss vippeløft. Og jeg elsker vippeløft. Nå har jeg faktisk en sykt dårlig vippeperiode. Altså, jeg er dårligste i syklusen. Så jeg har ikke så mye vipper, og det er ikke så lange nå. Men allikevel så ser det ut som at jeg har på mascara. Nå har jeg bestilt meg X-Lash igjen, fordi jeg var så fornøyd med den jeg brukte det. Og jeg har prøvd andre ting, og det funker fader ikke, ass. Fiksa negler i går. Fransk manikyr med litt hjerter på. Så den uka her, altså i går så var jeg da hos Brow Rehab, og så trente jeg faktisk på Bislett etter det. Og jeg vet at man ikke skal trene samme dagen egentlig som man tar vippeløft og sånt, fordi man skal ikke bli svett, og man skal ikke få noe vann på bryn og vipper på 12 timer eller 24 timer. Men jeg sto seriøst og tørka bryna mine mens jeg trente med papir. Så pappa har bestilt flytur til oss, eller flybilletter til Granca i mars, han og meg. Jeg var jo der i år, som dere kanskje husker. Dro spontant ned der fordi farmor og farfar har en leilighet, så vi skal ned og besøke dem da når de er der. Jeg elsker Granca, men jeg må huske nå denne gangen at det er ikke helt sånn 30 grader der. Det er bare norsk sommervær, så ikke ta med for mye små klær. Det er ikke noe vits. Ta med også genser og jakke faktisk, fordi det er ikke det varmeste. Jeg frøs liksom når jeg gikk i kjole på kvelden. Så. Men det blir gøy å dra på chartertur med pappa. Ja, på torsdag denne uka her så skal jeg på lanseringen til Joakim med hans pornoserie, holdt jeg på å si. Pornodokumentar. Det gleder jeg meg til. Så da skal jeg dra med hele PK-gjengen, hvis dere husker. Og Hanna og sånn. Jeg tenker at jeg ikke skal drikke så mye. Fordi, eller drikke egentlig det hele tatt. Fordi at dagen etter så skal jeg tatuere med hans Frank. Og jeg har ikke tid til å være fyllesyk den dagen, fordi det kommer til å gjøre vondt når jeg skal tatuere meg. Og så på lørdag så skal jeg på premierefest for Alle elsker David. Da er det bare å få på seg glitteret, fordi det blir ekstra. Det er vel egentlig det som skjer denne uka her. Jeg savnet YouTube. Det er bare en egen vibe her. Skjønte du? Jeg filmet ikke noe forrige uke, fordi jeg hadde det så psykisk dårlig. Mørketida, jeg vet ikke. Terapi, jeg vet ikke. Bare et eller annet. Det faen dere ikke røver om dagen. Det er seriøst 3 uker til jul, kan vi tro det. Det skal bli veldig deilig å dra hjem til jul, liksom. Men hvorfor går tida så fort? Forresten, jeg må bare anbefale denne bronseren fra Kaja. Den matte bronseren i Bombay, som jeg bruker i hvert fall. Fargen. Bare se nå. Ser dere hvor fint det blir? Altså, så naturlig og fint. I dag så har jeg trent på Fagerborg, faktisk.
Til dere som bor i Oslo og vet hva jeg mener, sats. Det var sjukt hyggelig, fader så mange fine folk det var der. Altså jeg vet ikke hvor mange jeg hilste på, jeg tror jeg hilste på hele treningssenteret, følte jeg. Trente rygg og biceps. Herregud, og de nærmene dine vokser. Men nå skal jeg klippe tærna til snusken. Nei, det skal... Bare hva faen? Du kan ikke gjøre det. Klokka er nå snart 9, og jeg står og smører meg inn med hudpleie og drikker kaffen min. I dag skal jeg trene bein, men jeg skal ikke trene før sånn 12:30, fordi vaktmesteren kommer og skal skifte låsen min. Forresten, jeg har kjøpt dem her. Cintiq I'm Aqua. Cintiq I'm Aqua. solkrem. Veldig fin, den gir skikkelig fin glød, og så er den skikkelig fin på... Den er skikkelig deilig på huden, føles ikke ut som en solkrem, så det elsker jeg. Takk Michaela for det. Jeg er ganske aktiv på TikTok, så jeg har lagt ut hauls der, hvis dere vil se hva jeg har kjøpt i det siste fra hudpleie og sminke og sånt til klær. Jeg gleder meg til dere skal få se den tatueringen jeg skal ta her. Men spesielt den, fordi jeg har jo den her armen ganske fylt opp, eller det er plass til mer her. Absolutt, så det skal jeg, men jeg skal begynne litt på den her også. Det blir litt mer jevnt. Jeg står egentlig mellom å trene i denne t-skjorta. Denne t-skjorta, som bare er en vanlig t-skjorte fra Zalando, tror jeg. Eller butterfly-tien til Ruben. Fordi den matcher tightsen min, for jeg har en lilla tights. Den har matchet perfekt. Men så synes jeg det også var litt digg med en litt tett sittende, for jeg har ikke hatt så mye selvtillit i det siste til å ha det. Det ser bra ut det her også. Da har jeg fått sitte og vente i nesten en time etter. Altså jeg hadde egentlig avtalt at med vaktmester og sånt, at han skulle komme før 12, fordi at jeg egentlig da skulle gjøre noe klokka 12. Men nå er klokka 1, han har ikke kommet, får høre nå at han kommer ikke før på fredag. Så det er jo supert, det er typisk sånn vaktmestergreier, der føler jeg at de aldri kommer til tida, så nå skal jeg bare komme meg til Fagborg og få trent. Så det kommer ikke så høyt opp når dere går rett. Vi startet med 2 og så 3, eller alle med en gang? Alle med en gang. Alle med en gang! Hei! Det er vi altså på bilen. Ok. Så fikk jeg en pakke fra Gymshark, som jeg også bestilte selv. Så jeg bare tenkte å vise, for det er sånn Black Week nå, så det er masse salg overalt. Forresten, klokka 9:30, jeg skal til Frank klokka 11, fordi i går så tok jeg den her. Oh my god, den er massiv. Nå er den har mye tynnere linjer enn det ser ut nå, fordi blekket har jo bløtt. Og den her. Altså mye tynnere linjer, fordi jeg har på second skin, og så skal jeg ta den som er her nå. Så, fordi vi rakk ikke det i går. Da gjør vi det i dag, og så etterpå så skal jeg, eller i kveld så skal jeg på Allerske David-premieren. Og vi skal fortsette på kontoret, Milda skal være med, og Johanne, og Isabel Eriksen, så det blir gøy. Dette er en singlet fra Bumpro, som er sånn ribba, og veldig stretchy og fin i stoffet. Altså, og så er den ikke cropped, den er sånn vanlig,
vanlig fit på den her. Og den her tok jeg ekstra small. Jeg liker å ta sånne topper og sånne ekstra small, fordi at ja, jeg har ikke pupper. Så det er egentlig den samme, bare i rød, siden det var salg, og så måtte jeg liksom nå et visst beløp for å få gratis frakt. Det var derfor jeg kjøpte to av dem. Så ja, også ekstra small, bare at det er sånn vinrød, fin farge. Stretchy, fin. Det er også Bumpro. Den her er i small slash medium, og det er sånn sports-BH-topp. Som jeg så Tonje hadde på seg. Jeg tror det var Tonje som hadde den. Så jeg synes det var så jævla fint på hus, så måtte jeg bestille den. Ja, det er en sports-BH som er fra Levity. Og den her tok jeg i små. Så har den sånn kryss bak her. Fordi jeg rydda den ut opp i skapet mitt og fjernet masse treningstøy. Er også fra Bumpro, og den her bestilte jeg i ekstra små, fordi jeg tror det er det jeg har i de to andre tightsene mine, som er disse tightsene. Ja, dette er Bumpro sin Beam Tights, heter det. Så jeg bestilte den i blå. Jeg har den her i lysegrå og i vanlig grå. Fordi det er sånn contouring tights, som ser veldig bra ut på stumpen. Så den her skal liksom ligge akkurat ved rumpa, eller litt over der hvor rumpa slutter. Og så er den bare sånn her, har litt contour på siden her. Og så står det bare Bumpro over der. Det var det her jeg bestilte fra tights.no. Det er faktisk veldig lenge siden jeg bestilte meg treningstøy, så det var digg. Da skal jeg bare lage meg frokost. God mandag. Jeg burde kommet frem til at det som blir med de vloggene her er bare det jeg føler for. Og om det ikke har noen sammenheng, så gir jeg faen. Sånn får det bare bli. I dag så er det mandag, klokka er nå 12. Jeg har nettopp kommet hjem fra en beinøkt, som varte i 2 timer nesten. Det er så typisk på mandager så tar det så lang tid. Og beinøkter tar så lang tid. Like, what in the fucking hell? I hvert fall, nå har jeg i hvert fall fått trent, og det jeg merker er det at hvis jeg bare kommer meg opp på mandager, drar på trening, etter jeg har spist litt frokost, og liksom bare bruker energi der, så merker jeg at resten av uka blir mye lettere. Og jeg sier ikke at dere skal liksom trene hver dag, og det er det som er deres start på uka, men liksom bare begynne å gjøre noe fysisk, om det er å gå en tur, eller om det er å bare få liksom svart på mailsa dine og sånt, bare gjør det med en gang. Jeg skal spille en podd-episode i dag med Milda, og jeg utsatte så mye nå, og jeg er ganske sikker på at den ene mikrofonen min er ganske uatlagt, og det irriterer meg. Eller at den er liksom fucked up, så jeg må bare, altså, ja, se hva som skjer i dag. Men på lørdag så var jeg på, altså Milda og jeg dro på lansering for Alle Elsker David. Det var veldig koselig. Bra stemning, alkohol som vanlig. Hei sånn! Det er faktisk bare dagen etter sist, altså. Ok, det har ikke blitt så jævlig. Eller nå er klokka 9. Jeg våkna for en halvtime siden, og så har jeg bare ligget i senga, så har jeg faktisk jobbet litt. I går så var det så mye greier med den podcasten, altså at sånn, jeg har jo ikke lært meg helt hvordan jeg skal ta opp lyd, og jeg forstår meg ikke på lydformat i forhold til video. Og jeg vet det er ganske likt, jeg må bare finne ut av hvordan. Så jeg har jo et helt nytt program som jeg ikke har skjønt noe av. Så det endte med at, fordi vi kjøpte en ny mikrofon i går også, sånn at vi, for den ene gamle jeg har, er, det er noe ulyd i den, og den liksom, den oppfører seg teit liksom. Så vi kjøpte en ny mikrofon, og så funket ikke det heller, da var det bare noe annet som var gærent igjen, så Linus måtte komme og hjelpe oss. Så takk for det, Linus, det, hva skal jeg gjort uten deg, liksom. Jeg fikk spilt inn podcasten klokka 8, ble ferdig klokka 9, var ferdig redigert klokka 10, så det gikk faktisk greit. Så i dag så skal jeg faktisk, jeg skal trene nå snart, og så skal jeg faktisk på en time. Jeg vet ikke om jeg, skal jeg si det her? Jeg føler sånn det er mer akseptabelt å si det siden jeg har sagt jeg har fillers i leppa. Jeg skal fjerne litt av det, for at det, eller for å ikke gå så langt inn på det, så har noe av det sklidt ut her borte. Så jeg skal fjerne det, som har sklidt ut, ja, sånn at det blir penere til neste gang. De gangene jeg har gjort det, så tar det, altså, jeg bare opprettholder det en gang i året, liksom. Men greit å få det fresht igjen, jeg vet ikke helt. Se på den fine toppen her, den har vist deg jo i den videoen her. Altså, den var så fin. Ser dere jo. Matcher i hvert fall med tightsen. Og sykt fin. Herregud, se den har blitt tatt. Beast with the slap, pin myself on the map. You long with the wind, but we know that it's cap. 5-hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves while I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat. When I ready give a piece of myself to the page, I don't do it for the praise, love, that's just how I'm made. See the truth in the glass in the mirror, yeah. Do it at me, old man, tryna pass in the fear. You're the first one to talk,
but the last one they hear, eyes blurry, but I couldn't see the ass any clearer. Damn. Start to feel like I'm on one. Settle in, I be here for the long run. I'm a slave for the cash, got snakes in the grass, no brakes on the ad, but it's all fun. We done seen it all, heard it all. Heard enough, give me space before I murder y'all. 10 bad bitches here, I'ma curve them all. 12 missed calls, and I still made a curtain call. Here to light it up, lighten up. Hear them talking, they ain't right enough, tighten up. Everything that I came for, I left with. I don't bang sets, I just bang on the set list. Going past up, but when I came for the breakfast, put me in your prayers, I might put you on the guest list. Young niggas in the reckless, gold in my soul, got the same on my necklace, bitch. Since I'm on.